Hei! Da er jeg klar for å male et nytt maleri. Jeg har malt på det lerretet her to ganger. Dette er forsøk nummer to, og nå blir det forsøk nummer tre. Jeg kommer til å male over, og det blir i blåtoner. Og det blir ut fra noe jeg har sett på en film. Så får vi se hvordan det blir. Planen min er nå å male med, skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5 forskjellige blåtoner. Og så skal jeg bruke svamp innimellom for å få litt morsom effekt i overgangen mellom de forskjellige blåfargene. Så får vi se hvordan det går. Da skal jeg bruke svamp, litt sånn i mellom, kanskje det blir over hele, jeg vet ikke. Disse her har jeg kjøpt i matbutikken, den koster, det er en pakke med 10 stykker, og de koster litt under 10 kroner, tror jeg. Ja, ganske billig. Ja, hva synes dere? Jeg er fornøyd. Og har du lyst til å kjøpe det, så send deg det.